Nå klokka 7:15. Det helt vindstille ute. Lindesnes står på programmet, det vil si å passere. Jeg leser videoer og koker kaffe. Og jeg sover. Nå må helten få jobbe. Ja, det er det. Sett i gang. Hei på deg. Hei på deg også. 9:42. 42 minutter bak skjema i dag. Da er vi fri. Okidoki, topp. Ha det, Kristiansand og Kilden. Kristiansand havn er på kanal 12 på VHF. Det er vel havnekanalen. Så det vi gjorde var å rope der og spørre om råd. Det er også en fin gjestehavn i Kristiansand, hvor jo fasilitetene er bedre. Der får du både strøm og vann. Men vi synes det er så hyggelig her i området ved Fiskebrygga. Og så skulle vi jo ut på Bredalsholmen og hadde med den lille båten og så videre, så for oss så passet det veldig fint å havne her denne gangen. Uansett hvor du ligger. Tipp da. Vestgapet, rett her ute, heter det i hvert fall på folkemunne, fordi at der kommer dønningene inn, så det er liksom det første man møter i Kristiansand hvis man skal vestover. Nå er jeg på nye farvann, jeg. Har aldri vært så vest med båt i Norge noen gang. Så alt jeg opplever fra nå er nytt og spennende. Vanligvis så går vi til Skagen når vi har vært i Kristiansand. Det her blir spennende, Kristian. Det er veldig jeg står og tenker på, siden det er så flatt vann i dag, om vi kanskje skulle kjørt hele kvelden og langt utpå for å komme oss helt til Stavanger. Enig. Det blir spennende da, å møte havet på en litt annen måte. Ja, Yep. så det skal bli gøy. Bare gått der andre veien. Vi er på vei inn på Lindebø Marina for å tanke diesel. For her har jeg hørt at det er fornuftig å tanke. Så får vi se. Hører du meg? Ja. Ja, flott. Jeg er sikker på om det er diesel på alle sammen, eller hvordan det er, men det må vi bare se på når vi kommer inn dit. Skal vi se. Det har vært kjekt å ha et ekstra langsyn nå. Vi kan vel legge bort ved den nummer 2 der, vi da, så er vi på enden. Ja. Lindebø brygge, var det det het? Da er jeg spent på prisen. Det må til innimellom. Ja. 17 kroner og 2 øre på Lindebø brygge utenfor Kristiansand. Det koster lett 22, 23 og kanskje til og med 24 andre steder. Hvis du har tenkt å tanke her, skal jeg gi meg noe? Kom det over? Men det er ikke så mye, det er en dråpe, så blir det sånn, Ok. sånn dette. Yes, du sa. Ja. Hvis du kommer og skal tanke på 2 sider, så anbefaler vi å pumpe 5 helt til venstre på brygga. Ja. For de er litt kortere i slangene. Pumpe 1, 2, 3 og 4 har veldig kort slange. Pumpe 5 har lang nok slange til at det akkurat rekker over dekk hos oss. De har hatt service på anlegget her de siste dagene, og der tror jeg serviceteknikeren har dratt fra uten å stramme skruene, for pumpe 3, hvis dere kommer hit i dag, den lekker fra før håndtaket, altså fra før pistolen. Pumpe 5, den fyrer diesel uten at du trykker på den. Det er en fjær inne i pistolhåndtaket. Så nå ringte jeg og fortalte at vi har akterdekk fullt av diesel. Så nå skulle det komme en servicetekniker. Men det er sånn som kan skje, det er bare uflaks. Det skriver vi på den kontoen. Nå drar vi.
er fri. Ok, takk. Det er så hyggelig, vi møter stadig folk som tør på til sjøs, og det er så trivelig også her. Her er gjengen med det største flagget i Kristiansand i forhold til båt. Cruiseskip-flagg på Maren. Kult. Nå er vi underveis, Lili, endelig. Knekkebrød med ost og skinke på vei ut i Vestergapet. Det er førsteklasses catering ombord her, altså. Så bra da. Enkle opp det beste. Det er helt riktig. Jeg gleder meg til båtvask. Det er salt overalt. Kilovis. Nå er vi ute i åpent hav. Det vil si, vi er ikke langt fra land, men den veien du. Rett ut så havner vi et stykke ned i Danmark. Her ser vi strekningen vi planlegger i dag. Dette er Songvår fyr. Kanskje du har sett det på TV 2 i Farmen, når de var på besøk hos fyrmester Gabrielsen. Her ute ser vi Ballastskjæra. Her inne et sted er Søgne. Og litt lenger vestover er Tregde. Det er en veldig fin dag å gå utavskjærs på. Her er det stadig mer vestlig kurs. Nå er vi på 260 grader. 270 er rett vest. Vi er i ferd med å runde. I det vi passerer Rivingen fyr, så har vi tatt den kursen vi skal ha helt til Lindesnes. Vi ser nå Lindesnes der nede. 1 time og 24 minutter fra oss, så passerer vi det berømte punktet. Det blir spennende. Vi er ikke helt alene her ute. På vei østover. God seilas! Jeg lurer på om det kommer et væromslag ved Lindesnes. Det kan se litt sånn diset ut. Jeg tror egentlig vi kan se fyren nå, hvis vi har veldig langsyn. Men det ser ut som det er dis eller tåke der borte. Det er jo helt unikt at det er så glatt vann her ute. Bank i bordet, det er litt sånn som vi opplevde på sydvestkysten av Sverige i fjor. Deilig. Helt nydelig. Hva sier du om overfarten så langt? Nei, den er veldig fin. Og så har jeg tenkt litt på det. Hvis vi bare hadde fortsatt nå rett vest, Ja. hvor ender vi da, tror du? Ja, nå så jeg på kartet over skulderen din, så jeg vet det, men jeg ble jo litt overrasket. Ja, det er Skottland. Jeg synes det er veldig morsomt å ta sånne rette linjer og se hvor man kommer. Men hadde vi hatt nok drivstoff da? Ja, det tror jeg faktisk. Hvem er nå det, mon tro? La oss se på kamera. Hagland heter den. 87 meter lang og 15 meter bred, stikker 7 meter dypt. På den måten så kan vi hele tiden vite hvem vi har rundt oss. Der inne, seilbåt. Vilma V, eller den 5. Nå har vi mye å melde om her. Siden sist har det gått ned 2 grader i vannet. Badevannet vårt. Ja. Ikke så mange maneter heller. Nei. Det er også slik at vi treffer ikke lenger Danmark hvis vi går rett syd. Nei, vi treffer Nederland. Ja. Det er litt gøy. Og så hadde vi en spørrekonkurranse her. Hvor i Sverige kommer vi hvis vi hadde snudd og gått rett frem? Hans Christian tippet Göteborg. Det er faktisk enda lenger nord enn Marstrand. Ja. Og så blir Lindesnes mer og mer synlig.
Litt spent på om havet endrer karakter når vi runder Lindesnes. Nå er vi på utsiden av Spangereid. Spangereid er inn der. Og der er jo Spangereidkanalen, som gjør at man kan, hvis man er lavere enn 4 meter høy totalt, gå bak i stedet for rundt Lindesnes. Vi har vært i Spangereid. Ja. Vi har sett kanalen. De broene ser veldig lave ut, men det står 4 meter i kartet. Det er en brygge mellom broene som heter Dronning Sonja-bryggen. Det er fordi at hun sto der da hun åpnet den kanalen i, var det 2007? Jeg er usikker. Jeg vet ikke om det er noen tradisjoner når man runder Lindesnes, men her ombord skal vi innføre en, og det er en kopp kaffe. Skal kapteinen min få en kaffe? Hva synes du om sjøen nå? Den er helt annerledes. Ja, men det er fremdeles ikke noe dramatisk. Nei. Og så har det blitt kaldere. Veldig mye kaldere. Ja. I vannet så er vi nå nede i mer enn 4 grader kaldere enn i Kristiansand. Og i lufta også. Det er vakkert her. Nå har vi altså kjørt i timesvis på helt flatt hav, og nå kommer vi til Lindesnes. Her passerer vi Astrid. Og det blir en helt annen karakter på havet. Det er ikke noen store bølger, men i forhold til det flate vi er vant til, så er det annerledes. Gøy! Kaffe til deg, kjæresten min. Å, tusen takk. Et lite stykke lenger bort her nå, og inn i landet så kommer vi til Flekkefjord. Og så kommer Mona Sira. Så er det noen fine steder oppover langs kysten, men ikke noe særlig med havner som jeg har funnet ut av. Så er det Egersund da, etter hvert. Det er noen timer igjen. Jeg har god tro på at vi skal klare å være der før klokka 8 i kveld, og det er 4 timer og et kvarter til. Vi kommer, jo større blir bølgene. Ops. Få ta en inspeksjon, ja. Der ute nå? Nei. Tenkte mer rundt i båten. Ja, men jeg synes vi skal sitte litt akkurat nå, ja, for at hvis du ser på kartet, så tror jeg det er fordi at vi har valgt å kjøre akkurat på linja der det blir 20 meter. Jeg tror det er ganske mye dypere på utsiden, så det bygger seg opp. Men jeg tror enten så er dette
før vi har helt til Egersund. Ellers så blir det bedre når vi kommer på større dyp. Jeg skjønner ikke hvorfor den har åpnet seg. Men sånn er det. Hvor ble det av alle bølgene? Vi måtte rett og slett snu. Ikke fordi vi ikke tåler de bølgene, men fordi vi må sikre gods. Jolle holdt på dette. Det ble... Jeg tror det er akkurat der vi skulle gå mer nordover etter Farsund. Jeg tror kanskje det er Listafyr, innseiling til Flekkefjord. Mulig jeg blander sammen nå. Det ble litt høy puls, for der var det plutselig en vegg med bølger som var 2,5 kanskje. Og for båten så er det null stress, men festanordningen til den byggen bak er veldig fin, men vi har bare ikke fått riktige vinklene på festene. Så den begynte å seile både den veien og litt sånn. Så da var det bare å gi seg. Så nå har vi surfet i 20 minutters tid på vei inn til Farsund. Så da er det Farsund. Det blir i dag ikke Egersund, men det har vi jo sagt hele veien. Vi vet ikke hvor vi ender. Det er det været som bestemmer. Og forholdene for øvrig. Bli med oss til sjøs med Lilly og H.C. Lilly og H.C. til sjøs. Og til sjøs med oss. Kom, bli med til sjøs. Da ankommer vi i Farsund med rett nakke, hevet hode, rett rygg heter det. Det her blir fint det. Jeg hadde lyst til Farsund, tenkte på det på tilbakevei, men nå ble det nå. Verdens beste matros. Er i godt driv med fendere. I verdens tid så deilig det var å komme til Farsund. Bare hyggelige mennesker som ønsker velkommen og tilbyr hjelp. Så her er brygga. Akkurat denne brygga her ble tatt av stormen i vinter. Så her er det ikke noe vann og strøm, for den ligger der. Men helt ny brygge i hvert fall. Og det er jo flott. Deilig sted. Fint? Ja, veldig. Bra. Dag 5 av ferien starter ganske idyllisk. Ja, Farsund leverer. Jeg tror vi skal tilbake hit. Ja, ikke sant? Da er vi tilbake. Planen i dag er... I dag skal vi ut på Bøljan Blå. Ja. Og så skal vi prøve oss til Egersund igjen da. Ja. Ellers skal vi se på kartet nå hvor lang tid det tar rett til Stavanger. Det kan vi gjøre. Jeg har sjekket Vindy. Ja. Og det er 0 til maks 1 meter. Jeg tror ikke det er det engang. Nå, jeg så det. Hei, Captain. Hei. Her ser du typisk Hans Kristian og Lilla. Jeg i morgenkåpe, han ferdig dusja og påkledd og er på jobb allerede. Jeg drikker kaffe. Hvordan ser det ut, kjæresten min? Ja, det ser veldig bra ut. Det som er at jeg tror det er veldig hyggelig også i Egersund. Så spørsmålet er hvor mange steder vi skal innom på tilbaketur. For at hvis vi kommer oss til Stavanger i dag, så hadde vi kunnet hatt sendedagen vår i kveld. Da blir det jo litt
ikke så mye opplevelse. Noe kan det jo bli, men så hadde vi hatt hele lørdagen i morgen. Jeg tror det er gøy å se fotballen i Stavanger. Og så kunne vi reist opp i Bergenstraktene på søndag, for det er jo såpass nærme. Men det er den økonomiske aspektet, for da må vi gå opp fra 3 liter på nautisk mil til nærmere 5. Altså... Nesten dobbelt så mye. Ja. For da er vi i Stavanger på 7 timer cirka. Og da er jo det rundt klokka 14:30 hvis vi drar 7:30. Jeg synes vi skal se hvordan det er når vi kommer ut dit, for det er klart det er ikke sikkert at det er så mye dyrere hvis det er ganske mye flatere vann. Jeg bare husker hva vi hadde i går. Klokka er 7:30 prikk. Lilly tar strømmen. Og jeg skal bare vise dere hvor annerledes det er i vannet her enn hjemme i Fredrikstad. Se på det klare vannet. Og så har jeg sett på begge mulighetene i dag, og jeg tror at vi kommer til å sikte mot Egersund. Det er bedre å ta litt kortere etapper. Og så er det live i kveld. Klokka 20. Den må vi rekke. Sånn, da har vi startet. Da har alle trossene gått, tror jeg. Og de som er observante og ser ut i sundet her nå, kanskje det er det som heter Farsundet, vil jo se at havtåka kommer. Så det vil si at nå må vi forberede oss og legge på radar og så videre. Og der har vi jo lært at radar overlag, det er jo fancy og kjekt, men kanskje ikke det beste i forhold til å oppdage ting, fordi at du lett kan gå glipp av markeringer som kommer på et kart i stedet for på en svart bakgrunn. Så derfor har jeg i dag bestemt meg for, skal vi se, nå må vi starte navigasjonen, og gå litt godt inn her. Nå har vi lagt over ruta fra Orca, send til Axiom, det har vi gjort. Autopilot, styr til nav, aktiver pilot. Sving til veipunkt, ja, da står vi på track, og alt skal være i orden. Da kan vi på vår Raymarine gå inn og velge kart og radar. Sånn. Og send. Da vil den gå i gang. Og så må vi gå hit, og så må vi velge den jeg liker best. Bøv opp. Og da aktiviserer man altså ved å bare trykke, og da får du alle muligheter. Så skal jeg i tillegg gå inn på frontkamera og sette i gang et opptak. Og så går vi tilbake til kartradar. Da er vi på 926 meter frem til ringen, og 1852 til den ytterste. Da er vi klare for en dag på havet, og i dag håper og tror jeg at det er ganske stille og rolig. Jeg er så glad for flisen min. Ja, Den har lommene som jeg trenger til telefonen, jeg vet. og så øreproppene. Alt er sikret. Ja, Og det beste av alt, den er så varm. den er kjempevarm. Deilig. Og så føler du deg ikke som dum fordi du er motorbåtkvinne i seiltøy. Jeg seiler jo jeg også. Ja, uten seil. Uten seil, men jeg er liksom på sjøen da. Ja, det er det. Ja. Yes, nei, men jeg er helt enig. Vi testet jo Seik tungt yttertøy, seiltøy, på Brigg Poker Run, som vi var med på, Herman og jeg. Du kan se denne episoden hvis du vil. Det var morsomt. Og det var jo folk som snakket om at de var kalde, og de var våte, og sånn, og de hadde de tradisjonelle merkene. Veldig glad for at vi tester Seik australsk, utviklet av toppseilere, båtfolk, sjøfolk, og foreløpig ikke kjøpt opp av private equity som vil selge mest mulig og gå ned på kvalitet. Så, det er vi veldig fornøyd med. Denne flisen er helt genial. Og jeg har mange flis, så jeg er veldig glad i flis. Men som Lilly sier, nå til sjøs. I make it look easy, and that's the difference. I'm showing up, you're on the fence. I try again.
skal kjøre hele dagens strekning uten å bruke roret. Vi godt I gang. Forutsetningen jo selvfølgelig at ikke vi havner I noen situasjoner, enten med sjø eller andre fartøy, som gjør at vi må gripe inn. For da det bare å gripe roret, og så overstyrer du akkurat som på delvis autonome elbiler. Det jeg ser nå, med hensyn til tipset om å bruke delt skjerm I stedet for overlegg, det jo at det tipset definitivt best på havet. For her inne hadde det vært greit å legge det over det som land. Men vi ser nå det ligger en liten båt bak der, og den fikk vi jo opp her. Før jeg så den ute. Så det veldig bra. Altså. Radar et godt hjelpemiddel. Etter hvert som man blir bedre og bedre på å bruke det også, så det gøy. Og I dag har vi altså valgt en rute som går mye lenger fra land. Vi har snakket med mange veldig hyggelige mennesker I Farsund og fortalt om opplevelsen vår, og de sier lista, haha, det rookie mistake, nybegynnerfeil, bra å ha gjort, for da har du lært. Kan ikke gå inne på 20 meters koten forbi Lista fyr, for der kommer det fra 200 meters dyp og mer, og opp til 20 meter. Og da vil havet presse inn så mye vann at bølgene blir både høye og krappe. Det fikk vi erfare I går, Lili. Det learning by doing. Ja, det det Ja. Og det ikke noe flaut, men det forsmedelig, for vi hadde jo vært I Egersund I går, og på vei til Stavanger I dag. Nå blir det forskjøvet en dag. Ja, det så vidt de syns. Kanskje vært ute og røktet tegnene sine eller noe. Eller sitter og fisker. Jeg usikker på hvor mange meter sikt det nå, men hvis jeg skulle tippe, så vil jeg si 60 meter. Jeg har lest mye I diverse forum om havtåka rundt Farsund og Lista-området. Den har lett for å komme. Så dette ikke noe uvanlig, tror jeg. Par-tre ting til alle som ferdes på vannet I tåke. Husk at det superviktig at sånne som oss har først og fremst øynene på arbeid hele tiden, avpasser hastigheten og bruker det man har av hjelpemidler. Og her jo det radar og AIS. Men til de som ute I båt uten slikt utstyr, så det en ting som veldig lurt å ha, og det en radarreflektor. For hvis du ligger ute her I en 10-fots jolle, og spesielt hvis den av gummi, og ikke har noe særlig motorblokk, så vil den ikke dukke opp på radaren her uansett. Og da det vanskelig. Så hvis vi kan dele ansvaret, sånn at jeg selvfølgelig skal følge med, og bruke det utstyret jeg har, og du sørger for et eller annet som reflekterer radarsignaler ombord, så blir ting veldig mye bedre enn hvis du ikke gjør det. Og så jeg veldig spent på hvor lenge den tåka skal følge oss. Det ikke veldig tjukt lag oppover, for oppover det blått. Så det spennende hvor langt ut. Nå skal vi som sagt gå et stykke ut, så vi kan jo håpe på at det slipper der. Hva sier du? Jeg ved godt mot. Det veldig bra. Du tøff. Det noen dønninger igjen. Nå vi jo på utsiden av kysten. Håpet at sola skal brenne av denne havtåka så fort som mulig. Vi ser på AIS-en at vi innhenter muligens et fartøy der. Hannefjord seiler vi 4,5 knop. Vi går for seil I nå. Vi har 10, så da vi jo snart oppe hos den. Og vi følger med på det. Den kommer til å dukke opp på radaren også. Hei I tåka. Hei du, nå skal jeg vise deg en ting som litt kult. Fordi at det jo en ting her vi ikke gjør oss nytte av nå, det jo flere ting, men en ting som hadde vært veldig greit, for da vil vi se enda klarere. Vi går inn her, og så går vi hit, og så gjør vi sånn. Så legger vi inn at vi vil ha 3 apper. Så legger vi kartet der, og så legger vi radar der, og så legger vi video der. Neste, kartradar video, lagre,
så går vi til Fartradar video, og da har vi fått opp den. For her får vi Hannefjord, ser du. 1,67 nautiske mil unna er Hannefjord nå. Nå ligger det litt oppå hverandre fordi det blir lite vindu. Men jeg kan for så vidt legge kamera der, men jeg liker å ha kartet stort. Så smart. Så Hannefjord ligger der. Vi kan jo ikke se den, men det gjør AR 200 antenna og Raymarine IP220 kamera, lurer jeg på om ikke det heter. For all del, altså man skal kunne forholde seg til dette uten også. Men det er jo ekstra sikkerhet. Så må man ikke bli for fokusert på det, for plutselig kan strømmen gå. Ja, jeg vet. Jeg får følge med litt ut, ja. Ja, det må man alltid. Det er det viktigste uansett. Kanskje et kjempedumt spørsmål? Aldri dumme spørsmål. Nei. Men hvor ofte er det tåke og grov sjø? Hey. Er det vanlig, eller vil tåka legge sjøen litt? Nei, tåka legger ikke sjøen, men når det er sjø, så er det vind, og vinden blåser bort tåka. Ok. Halvåter har bedt kystadressør for maritime sikkerhetsmeldinger. Blitt vær som er ferdigsignaler. Repetisjon av navigasjonssattel nummer 251, sjøkart 8. Nå er Wavedancer rett ut på siden av oss. Lykke til med å se det. Ja, det var alt fra Kystradio Sør, sa han, og så var det over, og da trykker vi på kanal 16, for det er lytteplikt. Og Lilly inspiserer jolle og diverse. Du verden så mye mer behagelig det er å gå her i dag, til tross for tåka, enn det var i går. Jeg driver og prøver å redde en videofil som viser hvordan det var i går, men det virker til at den... Men vi får se. Nå endrer vi kurs igjen. Nå er vi altså... I går gikk vi der inne på 20-meteren. Nå er vi ute på 150 meters kvote. Rett på utsiden er det 380, så hadde dette vært i går, så skulle vi vært der ute. Men i dag hvor det er så rolig, så tror jeg dette holder. Flere som har kommentert etter gårsdagens. Klassisk feil. Spør lokalkjente. Det er helt riktig. Nå har det blitt betraktelig mye bedre sikt. Men måkene velger å avvente litt til før de går på vingene. Meteorologen har uttalt seg om dagens etappe. Går den til Egersund, eller går den til Stavanger? Jeg tror den må gå til Stavanger, fordi det er mindre bølger i dag enn det er i morgen. Da skal vi gjøre en liten øvelse her. Da har jeg allerede lagt inn Stavanger-turen her. Jeg går til Ruter, og så går jeg til Farsund til Stavanger. Trykker på den. Send til Axiom. Så får jeg opp Orca ruteoppdatering mottatt, og så trykker jeg følg oppdatert rute. Å nei, ikke den. Da vil den dra tilbake, ja, stemmer. Da vil den altså starte på nytt i Farsund. Det er dumt. Da ser vi den der. Da går vi dit. Orca waypoint, så tar vi flere valg. Følg herfra. Da tar vi styr til navigasjon. Aktiver pilot, 3 grader ut mot det værpunktet. Da, mine venner, er vi på vei til Stavanger. Gleder meg. Da skal vi gå på denne kursen i 3 timer og 5 minutter, intet mindre. Og da er vi der, og skal runde sånn. Nå er det bare plussfortegn her, for nå er vi forbi lista, så vannet har lagt seg helt, og tåka er letta. Så nå skal vi gjøre et lite
eksperiment. Nå skal vi teste økonomi. Vi har aldri testet hva som lønner seg med denne båten. Jeg så en artikkel i et båtblad her for ikke så lenge siden, hvor det sto kanskje lønner det seg å kjøre fort. Altså forbruk per nautisk mil. For det er klart å sitte og se på hvor mange liter som går i timen. Det kan du bli livredd av, men du må regne det ut i forhold til hvor langt du kommer. Drivstoffet vi bruker marginalt mer nå i 18,5 knop enn vi gjorde i 11. Jonna, ligger bra. Ja. Ja, men da ligger vi her litt grann nå, så ser vi for å benytte at det er så flatt vann. Da vi lå i 11 knop, så var den på mellom 0,2 og 0,3. Vi blir liggende på dette turtallet en stund nå. Uten kaffe duger ikke kapteinen min. Nei, det er helt sant. Og den følelsen man får når sola plutselig titter frem igjen etter 2 timer i tåka. Åh, det er deilig det. Ja, vi nå på utsiden av Jæren. Ja, så nå har vi lært hvor Jæren starter og slutter. Ja, starter Sirevåg. Ja, og det har vi gått, det har vi gått forbi. Det er nedi der. Og her det jo så mange fine strender, og landskapet har endret seg totalt. Så nå føler jeg at jeg i Danmark igjen. Ja, deilig. Og Jæren også Stavanger. Ja, og Sandnes. Ja. Og jeg har en huskelapp her. Ja. Ja, Stavanger, Sandnes, Sola, Randaberg, Klepp, Time, H og Gjesdal. Ja. Håper jeg sa alle navnene riktig. Takk for geografitimen. Bare hyggelig. Jærens rev vi passerte nettopp. Vi har gått inn fra havet. Så nå vi på vei inn mot Stavanger. Vi har passert Solastranda og alt det. Og våre Janmar går som kattebuser, klokker, kall det hva du vil. Can I give my love away, even if it's my mistake? I'll go anywhere for you. Let's do it again. Don't mind the time it takes. Just give me the time and place. I know anything for you. Let's do it again. I wanna hold you, it's yours and mine. Nå det noen 100 meter igjen til Gjestehavna i Stavanger. Det 2 stykker med sentrum. Vi har valgt, hva heter den nylig? Bjørevigo. Bjørevigo, ikke Vågen. Fordi i morgen skal det blåse 12 meter i sekundet nordavind, og da står det, ved nordavind anbefales ikke Vågen. Men jeg mistenker at det kanskje når det blåser 25 meter i sekundet nordavind, men vi tar ingen sjanser. Nå skal vi takke Raymarine for innsatsen. Vi har ikke brukt roret siden Farsund. Ut av Gjestehavna, autostyring. Nå! Stopp nå. Så vil jeg gjøre resten selv, for jeg synes det gøy. Nå vi altså i ferd med å komme inn i Stavanger sentrum.